Jeg ser noe. Ja. Okay, hvis du skal nyte noe, Pull. Thomasen står her. Thomas er ut. Crooks er ut. Ifer ut. Tibby ut. Nå er han her. Heal. Står han riktig nå? Ja. Ok, få healing på G. Imo, ja. Begynn å gjøre DPS. Nice, nice. Yes! Ja, bra. Konge. Ingen død. Hva så? Det er sted han lort. Hva faen skjer? Ingen død. Nå er det bare lort. Nå er det bare bitter.